Du hadde en kanonsesong i fjor, spesielt mot slutten når du skåret mye mål. Hvordan ser du på den sesongen som kommer nå? Nei, jeg gleder meg veldig. Vi har hatt litt variabel sesongoppkjøring, men vi har jobbet knallhardt de siste månedene. Og nå er det bare et par dager til, så det blir, vi gleder oss enormt til å komme i gang. Så det skal bli spennende. Ja, hvordan tror du det kommer til å gå sånn i forhold til de andre lagene? Har du gjort det, og det går opp noen meninger om det? Nei, vi har ambisjoner om å kjempe i toppen, og vi har en veldig bra stall nå. Mange gode spillere som har kommet, selv om vi har mistet mange i tillegg, så har vi et bra lag. Og jeg tror at vi kan være med å kjempe om topp 4 i år hvis vi unngår skader og klarer å prestere mer stabilt enn det vi gjorde i fjor. I fjor så hadde vi en tendens til å spille en del uavgjort de kampene, så kan vi prøve å snu til vårt favør i år og vinne de kampene og være litt mer stabile. Og nå har vi fått en spiller med litt større erfaring fra både 2. divisjon og 1. divisjon, så vi håper at det også kan hjelpe oss med stabiliteten utover sesongen. Takk skal du ha.